sitter jeg oppover dem, det er sånn 4-5 stykker. Du har noe til det, du kjører vi, så ser jeg at alle barna er helt der. Nå er vi tre igjen. Vi er ikke noe barna. Å, der fikk jeg et bra shot av. Wow! Ok, når vi kommer fra, så er det ingen som går ut av byen før vi sier fra. Ok! Wow! Wow! Se på denne! Herregud! Åh, jeg får brekke nokken når jeg prøver å skjønne. Jeg kan vise deg video etterpå. Wow! Herregud! Hvorfor går du med deg bak i den? Jeg går sånn! Jeg har en trea! Jeg tenkte, du... Wow! Korteste lærskulturen er jo... Nei! Du er ikke du som er sammen i Norge med meg da!